meg. Visste du at hvis du legger brevet på sin faste plass midt på bordet inne i labben der og fyller på med tilsynelatende prikk like brev rundt omkring på bordet og på veggen og alt mulig, så blir det cirka litt over 100 brev. Litt over 100 brev? Ja, det er mange brev. Det kunne jeg tenke meg å se, altså. Ja, du vil se det, ja. Ja, men det har vi jo selvfølgelig. Ja. Nei. Skal jeg ta den da, eller? Kan jeg bytte de to? Den er den åpenbare. Den ser mest spennende ut. De her kan inneholde noe gøy. Må jeg ta den åpenbare? Det velger du selv. Så jeg kan ta hvilket som helst brev? Ja. Jeg kan det? Ja. Vær så god. Fullfør oppgaven. Dette er ikke oppgaven. Raskeste vinner. Tiden begynte da du entret labben. Fullfør oppgaven. Såpass. Såpass. Ja, de brevene her inneholder jo informasjon, bortsett fra hovedbrevet da, om at det er et annet brev som inneholder selve oppgaven. Ja, skal vi kanskje ta en liten titt på hvilket brev det går for da? Ja, absolutt. Her får du Stian og Tete. Fullfør oppgaven. Dette er ikke oppgaven. Raskeste vinner. Tiden begynner du å entre. Labben! Suarita Teitavalopun. Det står jo bare det samme, bare på finsk. Det står jo det samme på alle. Dette oppgaven, si tusen takk til Olli. Tusen takk! Ja! Det er nok en som har snudd seg veldig raskt. Jeg tror kanskje Tete, for han har et høyt indre tempo. Det her da, fullfør oppgaven. Tiden begynte da det endte et lapp. Det her er jo et mareritt. Det står akkurat det samme på alle. Spansk, eller? Komplett, eller? Ter. Det står jo akkurat det samme på de med utenlandsk språk også. Spansk. Finsk. Hva ville Magnus Carlsen ha gjort? Det står det samme på alle, og nå har jeg åpnet såpass mange at hjernen min også får litt sånn nøye av at noen ikke er åpnet, og noen er åpnet. Så nå er det litt sånn, nå koker det greit her, for nå er det uryddig. Det står det samme på alle! Det er jo ikke noe forandring her. Hvorfor er det bare spansk og... Såpass forbanna, vet du, at jeg ikke klarer å lese. Jeg ser at det står noe annet på den her. Dette er oppgaven, av den som stod midt i. Det er hvor den pleier å ligge. Si tusen takk til Olli, raskeste vinner. Tiden begynte da du hentet labben. Tusen takk. Det var kaotiske greier, du. Jeg tror aldri det har vært så mange tanker, ord og bilder i min hjerne. Noensinne. Men det virker ikke som det er så veldig vanskelig å vippe av pinnen heller. Hvis dette er symptomatisk, kan det bli god. Ja, men jeg har jo aldri opplevd det her før. Nei. Altså, det her er det verste jeg har opplevd. Du var jo selvfølgelig, du skjønte jo at toget hadde gått ganske tidlig her. Ja. Når du da endelig finner det, da finner du en slags ro. Ja, men det er nok den samme roen en drapsmann finner. Ja, nettopp. Ja. Så det var det jeg fant ut. Skal vi se resten? Ja. Om de har brukt kløkt og flaks i sine løsninger. Kan du vise meg resten av gjengen? Det skal du få. Det skal du få. Ja. Det er mange andre som har gjort akkurat samme regnet med. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dette er ikke oppgaven. Det er finsk, eller? Ja. Det står vel sikkert det samme, da. I mitt laboratorium. Og jeg kan se for meg at Christian sikkert tar frem Google Translate og begynner å translate og sånn. Bruker masse tid på det. Hva er... Sorry, at dette var loppuun. Tämä ei ole tehtävä. Nopein voittaa. Aika alkoi, kun astuit laboratorioon. På norsk. Poolboy. Tror du det er noen av de andre som har løst det her kjapt da?
Ja, da ble jeg imponert. Ja, det blir det. Dette oppgaven sier tusen takk! Tusen takk! Den lå midt på. Ja, der var de perlige. Nei, fader, ass. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 1, 2, nei, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 107. Oppgaven fullført. Stopp. Var det riktig? Hvorfor stopper du ikke? Nå har jeg gjort som du ser en jobb her. Ja, hvorfor det? Jeg bare regner med at jeg skulle telle dem, da. Ta dem ned. Ja. Svaret at dette var loppo. Dem er ei og lett dette var. Nå på en vojta. Svar, Ida. Hvem er Ole Petter? Det blir vanskelig for meg, dette, da. Er du ikke enig? Dere gjør det vanskelig for meg. Latin. Hvor mange språk står det på? Er det det som er oppgaven? En, to. Mitt svar er tre språk. Finsk, latin og norsk. Ja. Er du fornøyd? Når du gjør sånn, så er jeg fornøyd. Men jeg kan jo åpne alle brevene, selvfølgelig. Låt du gjøre det. Ok, da gjør jeg det. Ja. Tusen takk. Sannsynligheten for at det står i noen av de jeg ikke har åpnet nå, er... Dette er oppgaven. Si tusen takk til Olli. Tusen takk! Ok, så hvis jeg hadde sagt bare, hvis du hadde gitt, hvor mye tid har jeg igjen? Jeg sa vær så god, og da hadde du sagt tusen takk da, for eksempel. Hva, jeg sa takka deg ikke? Nei. Det er en liten lærdom du kan ta med deg. Jeg sa ikke takk. Ja, hvem... Jeg skulle trodd, Marte, at ditt god gammeldags folkeskikk... hadde reddet en hele greia. Jeg hadde reddet alt, vet du, hvis du hadde hatt på en refleks at du takker for ting du får. Men det har du ikke som refleks. Ingen av oss har det, tydeligvis. Så må jeg få lov å si hvor mange ganger... Altså, du begynner å lage dine egne oppgaver i oppgaven. Det er jo å tenke litt utenfor boksen. Er det ikke det man skal gjøre her, da? Jo, utenfor boksen er det, men ikke å lage nye oppgaver, og så løse det på den måten. Ved at det du sa plutselig er oppgaven. Og så løste du den, og da er alt det... Jeg anbefaler ikke å fortsette med det. Nei. Olli, du har jo noen tider her. Ja, vi kan begynne i bånd med han som ikke kan Google Translate. Ja. Det er Christian. Du brukte da 14 minutter og 42 sekunder og får ett poeng. Marte, du kom på fjerde plass, brukte 12 minutter og 32 minutter. Er det ikke helt utrolig at du ikke tappte det, Marte? Ja. Jeg er så glad. Christian kom bak deg, men du får, Marte, du får to poeng. Fortent. Og hva sier man da? Tusen takk! Ja, vær så god! Forbedelig! Tete, 10 minutter og 47 sekunder, 3 poeng. Tuva, 4 minutter og 6 sekunder, det er 4 poeng. Stian, 1 minutt og 27 sekunder, 5 poeng. Gratulerer! Bra jobba! Og nå blir din oppgave å klikke her og se hele episoden inne på Discovery+. Tiden starter nå! Ja, skal jeg peke på klikkeknappen? Ja, hvor er den? Her? Klikk her. Og nå blir det en oppgave å klikke her.